Hva er det som skjer i Bong nå? Jo da, det skal være folkeavstemning om identitet, kultur og særpreg for bygda vår i Bong skolekrets. Kommunestyret har bestilt rådgivende folkeavstemning den 28. mars til 1. april. Hvorfor er det nødvendig? Det skal stemmes over hva som skal være det første opplæringsmålet ved Bong skole. Og Bong skole er kjent for å ha en høy dialektbruk blant ungaten. Det handler om identitet, kultur og særpreg for bygda vår. Hvordan er situasjonen per i dag? Per i dag så er nynorsk opplæringsmålet ved Bong skole og det første opplæringsmålet de lærer. Og hva skal folk gjøre da? Folk bør møte opp, bruke stemmeretten. De bør krysse her. Det er et godt valg.